En gang jeg var der, så ble jeg kjent med en ingeniør, bygningsingeniør, som han har faktisk vært med og konstruert det der tårnet på Gardermoen. Det ble mest av snakking om byggebransjen med han da, for han var ikke noe interessert i musikk. Nei. Det ble byggebransjen. Og så til slutt da, så spør han: hvordan tror du det går med byggebransjen i fremtiden? Byggebransjen? Ja, det der ødelagt, det. Sa han. Og så den gangen der, så har jeg en ganske sånn tøff runde, sånn at jeg fant ut at jeg må ta drosje hjem. Fra Lørenskog da, til Son ved Moss, 1200 kroner. Og da ble jeg jo i prat med en taxisjåføren da. Han var ikke noe interessert i musikk, han er ikke. Så da ble det snakk om transportnæringen med han. Han kjørte langtransport i mange år, og nå var det drosje da. Han har haft mange tillitsverv og sånne ting. Og til slutt så spurte han: hvordan tror du det går med transportbransjen i fremtiden? Transportbransjen? Det der ødelagt den. Og dere, jeg tenkte litt på å faktisk komme så langt at jeg har formulert et lite spørsmål rundt det her. Hvor er det blitt av arbeiderbevegelsen? Det er blå, blå vind over landet nå. Kremmeren har fått tak. Hvordan kan et land av arbeiderblod få en arbeiderklasse så svak? Jo, alle har vi et kremmersinn som løftes av en blå, blå vind. Blå, blå vind, skapt av tyskernes hans av makt. Blå, blå vind, skapt av franske slaveskip. Blå, blå vind, skapt av den engelske kremmersjel. Og US behøll som ring i en blå, blå vind. Vår streikerett og vår frihet, vår 8-timers dag, respekten for menneskelivet, hvor har det kommet ifra? Var det noen som måtte slåss til blodet mot rin? Eller kom det med en blå, blå vind? Blå, blå vind, skapt av tyskernes hans av makt. Blå, blå vind, skapt av franske slaveskip. Blå, blå vind, skapt av den engelske kremmersjel. Og USA's napalm som bring i en blå, blå vind. Tror du på saga og eventyr, eller tror du på vett og forstand? Tror du på det som reklamen spyr? Og Gud, tror du på han? Har virkeligheten formet ditt sinn? Eller er du formet av en blå, blå vind? Blå, blå vind, skapt av tyskernes hans av makt. Blå, blå vind, skapt av franske slaveskip. Blå, blå vind, skapt av den engelske kremmersjel. Huset som palm som blir i en blå, blå, blå vind. Blå, blå vind. Blå, blå vind.
Jeg tror det at det som problemet med arbeiderbevegelsen for tiden, det at den beveger seg for lite. Jeg kan jo litt om dere der. Jeg jo 71 år, jeg vet jo det at jeg må bevege meg. For altså stivner jeg jo helt. Bortsett fra en ting da. Og det jo samme med arbeiderbevegelsen også. Den jo over 100 år gammel, må jo bevege seg. Sette seg noen mål og gå mot det målet sånn som de gjorde i gamle dager. Så de var rød og blank og hva de var, ung.